Da skal jeg gå over til å si noe om saksbehandlingen i forbindelse med det å bringe en sak innenfor domstolene som gjelder samvær og fast bosted, og hvordan domstolene i grove trekk behandler saken. Barneloven gir veiledning til foreldre hvordan de skal tenke rundt hvor barnet skal bo, og hvilke momenter som bør legges til grunn når de velger hvor barnet skal bo og omfanget av samværet. Også der de sikter på å bli enige om en avtale, uten rettens styring. Det er som jeg pleier å si at norsk rett bygger på en forutsetning at partene skal kunne løse tvister alene. Kun i de tilfellene der motsetningene synes å være for store, eller man klarer ikke å komme over motsetningene, er det man skal bringe en sak inn for retten. Jeg har gått gjennom lovens paragraf 48, som bestemmer hva som skal vektlegges i en rettslig avgjørelse, og hva som er barnets beste. Klarer foreldrene ikke således å komme til en løsning utenom retten gjennom avtale, kan en av dem velge å bringe saken inn for retten for å få en dom i saken. Et vilkår da for å få saken fram til behandling i domstolen er at partene på forhånd har vært gjennom det man kaller megling. Reglene om dette er gitt i paragraf 56 annet ledd. Reglene for megling er gitt i lovens kapittel 6. Bare for å si det, så er megling obligatorisk for ektepar som ønsker separasjon eller skilsmisse, og for samboere med barn under 16 år, og som flytter fra hverandre. Nå er det ingen instanser som i utgangspunktet fanger opp et samboerbrudd, men søkes det om utvidet barnetrygd, vil samboerbruddet fanges opp, og megling er et vilkår for å få slik utvidet trygd. Reglene om slik megling for samboer er det gitt bestemmelser om i barnetrygdloven. Partene kan eller har krav på megling i inntil 6 timer når det viser seg at det kan føre til en avtale. Av hensyn til barna er det alles anbefalinger at partene eller foreldrene bør anstrenge seg for å komme fram til en utenrettslig løsning og ved aktivt å ta bruk i denne meglingsordningen. Loven stiller imidlertid bare krav om 1 time med megling før meglingsattest kan skrives ut, og med det reises sak om fast bosted eller omfanget av samværet for domstolene. Kommer altså partene ikke til enighet, og en av dem ønsker å reise søksmål, er det altså viktig at vedkommende har forsøkt megling. Det kommer av at en forutsetning for å få saken behandlet i domstolene er at stevningen har meglingsattesten vedlagt. Det er altså for at saken overhodet skal tas opp til behandling i domstolen. Hvis meglingsattesten ikke legger vedlagt, så vil saken bli returnert til advokaten eventuelt med henvisning til at megling må være gjennomført. Om det ikke er gitt attest, vil saken altså avvises fra domstolens side. Det kommer av at gjennomført megling, attestert ved en attest, er en absolutt prosessforutsetning for å få denne type saker behandlet i domstolsapparatet. Dersom den ene parten motsetter seg å møte på megling, eller det foreligger andre særlige omstendigheter, kan megleren bestemme at megling skal foregå ved at partene møter alene med mekler. Nekter en av partene helt å møte, kan meglingsattest utstedes på dette grunnlaget, men da gjerne med at den som ønsker megling har stilt seg til rådighet for megleren. Sak kan reises av både gifte og tidligere samboende foreldre, og saken skal behandles ved en domstol der barnet eller ett av barna bor. Det stilles enklere krav til stevningen og tilsvaret enn det som er vanlig i ordinære søksmål. Partene kan, både for stevning og tilsvar om de ønsker det, anvende en mal gitt av det offentlige. At saker om fast bosted og samvær behandles annerledes enn ordinære tvistesaker, framkommer også av barnelovens paragraf 49. Her bestemmes det at advokater skal oppfordre partene å komme til en avtaleløsning, og også opplyse om meglingsordningen. Dette er nok i utgangspunktet ikke så veldig uvanlig at advokater forsøker å oppfordre til en meglingsløsning, men her ser vi altså en lovgitt forpliktelse. I en ordinær tvist vil den vinnende part normalt få tilkjent saksomkostninger. I barnefordelingssaker vil ingen av partene som hovedregel stå igjen som vinner, og rettspraksis viser da også at det
De langt fleste saker ender med at hver av partene må dekke sine egne omkostninger. Unntak fra dette vil nok være der en part har reist sak eller unnlatt å inngå en avtale på klart sviktende grunnlag. Det er altså viktig å være klar over at partenes vilje til å komme fram til en frivillig løsning vil kunne få avgjørende betydning i forhold til saksomkostningsspørsmålet. Dette gjelder for så vidt ikke bare i barnesaker eller saker som gjelder barn, men også i ordinære tvister.